Siden lanseringen av Nitos app til smartphones i forrige uke har over 5000 lastet den ned. Appen var også oppe på 7. plass blant gratisapplikasjonene i norske appstore. Vi har snakket med utvikleren. Hvorfor er det så viktig med applikasjoner til smartphones og tablets? Nei, altså det er jo først og fremst fordi at i dag i Norge spesielt så har man helt vanvittig stor penetrasjon av smartphones. Altså nærmest hver eneste nordmenn begynner å ha en smartphone i lommen kontra en eldre mobiltelefon. Og det har jo vært en revolusjon for mange. Ja, hvilke trender ser man innenfor mobilbruk i Norge i dag? Altså det man ser er jo bare rett og slett at bruken går opp. Og bruken går opp på alle døgnets tider. Sant? Altså tidligere som markedsfører så har du sett på ulike tidspunkt på døgnet når folk er på nettaviser, når folk leser avisen, når folk ser på TV. Der kommer liksom mobil inn på den, på en måte, la oss kalle det for klokkene, og fyller alle disse tomrommene i døgnet. Hvorfor bør folk laste Nito-appen? Nei, det er jo helt åpenbart. Altså, Nito-appen er jo spekket med masse gode verktøy for både medlemmer og de som potensielt kan bli medlemmer. Og personlig så liker jeg litt to funksjoner som er egentlig litt sånn på siden, og det er livestream og livechat. Det er kanskje to funksjoner som er litt sånn undervurdert, men veldig spennende. Og man har sett veldig lite av det før i andre applikasjoner på markedet. Så vi håper at man får litt gangen på det og ser hvordan det blir brukt. Det blir spennende.